heter Marit Østby. Jeg 65 år og har vært skuespiller siden 1972. Så jeg har holdt på en stund og spilt mest teater, fordi jeg liker å ha kontroll over mitt arbeid. Og gjør du film eller andre ting, så kan du plutselig se noe helt annet enn det du har gjort, og det er jeg litt sånn ubekvem med. Jeg liker å ha, altså, å spille roller hvor jeg kan ha oversikten, og så liker jeg dette møtet med publikum, for det forandrer seg. Hvis folk får anledning til å se forestilling flere ganger, så ser du hvor viktig publikum er for en forestilling. Altså. Og når jeg nå har reist med Riksteatret noen år, så er det, folk er forskjellige steder i landet også. Så det er, du må liksom spille veldig på lag med publikum, og det er det jeg liker med det. Og det å reise rundt også, fordi du må finne ut, hvor er det her? Ofte så er det sånn, i den første scenen, eller sant, en 3-4 replikker, så merker du om de tar det, aha, de vil ikke ha det i dag, eller de vil ha alle svingen i dag. Så det er, du må virkelig alle antenner ute, altså. Jeg synes du blir mindre selvopptatt av det der. Jeg pleier å si det er Norges minst jålete teater.